velkommen tilbake igjen til Mamma Squish. I dag så har jeg en stor pakke som jeg har fått sponset av Only Sweets Café. De har sendt meg en pakke som jeg skal ha review av, og det har jeg aldri fått før, så jeg veldig glad for det. Og jeg super klar til å åpne. Så la meg bare klippe den opp. Sånn. Og ta ut det som inni. Jeg superspent. Og jeg legger den på siden her. Og det første, skal vi se her. Jeg drar ut herfra, wow. Det en super jumbo dango squishy. Og det fra deres eget merke, som OSS, HSC, mener jeg, som da Only Sweet Café. Og den kjempediger. Det nesten sånn at den ikke har plass inn i pakken. La meg gi den en squish i pakken. Wow. Og dette Galaxy-varianten. Skal vi se. De har produsert disse her før i en mindre versjon. Og nå kom de nettopp ut med en stor jumbo-versjon. Og det disse. Superfin. Her under licensingen. Det Only Sweets Café. Og den kjempe, kjempefin. Jeg skal lukte på den. Han lukter sånn søde squishy-lukt. Han lukter ikke noe spesielt, men han lukter veldig godt. Gi den en squish. Og den ganske airy. Og veldig myk. Og i dag det veldig varmt her. Så dermed så han ikke så slow rising som han sikkert til vanlig. Superfin, og jeg elsker at de har hale bag her. Veldig, veldig søt. Så det var den første. Tusen takk for den. Superfin. Neste enda en dango. Og dette en annen variant som går fra rosa til lilla. Det blir mer som en slags regnbue, tror jeg. Og her posen. Det akkurat den samme posen de bruker. Og her Only Sweets Café sin logo. Og den superfin. Og her den. Den var veldig lett. Den lettere og mykere enn den. Den var litt mer dens. Så kanskje denne her enda mykere skosje da. Der licensingen. Veldig, veldig fin. Kjempefin. Lukter på den. Den lukter sånn, lukte det samme, men lukter sånn gode, søte squishy-lukt. Gjerne en squish. Denne er faktisk ganske airy. Men denne litt mer slow rising. Super, super fin. Veldig, veldig fin. Og veldig, veldig myk. Så det var den. Og til slutt så har jeg en av den originale dangoen. Denne har jeg selv i den mindre varianten. Og jeg synes den superfin. Det var veldig mange som har lagt etterligninger av disse, men dette den originale. Og der licensingen igjen. Veldig, veldig fin. Lukter på den. Den lukter det samme. Den lukter det samme som de to andre også. De lukter det samme. Og den litt mer sånn som den i tekstur. Jeg kjenner på den. Og veldig, veldig myk og squishy og slow rising. Og som sagt, han nok mer slow racing i virkeligheten, for det at det så varmt i dag. Supersød og superfin. Så jeg setter kjempestor pris på å få det så her. Jeg klarer nesten ikke å tro at det sant. Og jeg synes alle veldig fine. Jeg vet ikke om jeg klarer å bestemme hva for jeg liker best. Jeg tror jeg liker best den originale, eller den som i Galaxy. Og de superfine. Og jeg veldig takknemlig. Og det som de også ga beskjed om, var at når jeg legger ut den videoen, så kan jeg også legge ut en rabattkode, som da for dere seerne mine, så får dere 15%. Hvis dere putter inn, jeg tror det var mamma 15, men jeg skal lenke det ned under videoen her, sånn at dere får rabattkoden. Så jeg sier tusen, tusen takk til Only Sweet Café, og så snakkes vi snart. Ha det bra!